til atletikon som blekka førsk i King James og skrell, til at jeg av tås møte bispe. Tid jo åpenbart enkra og bispe, og ikkje i Guds åre. Til hva Bibelen, til brenna Biblena, hva Bibelen skrell, til at jeg taler møte til hva bispe, som en sodomosløyker. Han taler ikkje klart og grått i møte sodomo. Det gjør han ikkje til han ångkant gjørst. Det var ikke skjørt vever han. Så at tid som enkra i bispe og ikkje Guds åre, til egentlig sannlukt at tid ved og i helvete. Vann vira Guds år, og tid vira mørtikere bisp, tid det var en holdsligan arm. Ikkje Guds arm. Tid det var en holdsligan arm. Ja. En holdsligan arm. Tid lyder av menn og ikke av god. Tykker at trygg ikke bygd av god hvis det vreka Guds år, og halda fast vid prester, halda fast vid menn, ungen mer kan bjerga der. Ungen mer og gjør kan bjerga der. Jeg har givet der redningsvesten. Jeg har givet der det sanna Guds år i postkassan, eller av postkassan, og du kallar det skrell. Det vittnar bare om til at du et helvetesbad. Et helvetesbad. God nøyde. Eller skal jeg bare kanskje slett ikke si at det. Jeg kan slett ikke be god noe et menneske som vanvirer til øyneste bjergingen at det kan få, og når kan du fære. Guds kærløyge heltur ut av Golgata. Her hendi ombøyde. Ein tåg tutt sted. Jesus Kristus døy ut tutt rum og sted. Teker du møte Guds kærløyga utheltur og givent her av Golgata-krosset, så Guds kærløyge tøyn og tåg at elska Guds baden, og hinnen elska jeg, ta du og hinnen elska jeg. Vreka du god, Jesus Krist, dodjande fyrir til av Golgata-krosset, så du et vrøynar baden, og du savnar til nye fire vrøye, og i møte degen av vrøye, og åpenbering av rattvisa døme Guds. Les Romerbrev 2. La meg lukka fra etter Bibelen, boja. Jeremia 16 finn. Jeremia 16:5. Tyast svasir Herren, bannaver vert han mever som trøstar av mann, og gjer kjøtt til armsøyn, kjøtt til holdt menneske, som gjer kjøtt til armsøyn, og hvers hjärsta voikur fra Herranon. Tutt hjärsta ikke tja Herranon til at du et kyrkjefolk. Hvis du vanvirer Guds år, og ikke teker mot frelsene personlige, ikke livet ut liv, mananda til leier deg òsne fyrir god, alla det alt du egentlig. Og du et frelst menneske, og et frelst menneske. Ja. Så det var skjei her ui. Valsignaver han med som trøstar av Herren, og hvers vevn Herren Jeg vil ikke alle da nekran mann. Hvers jo bisp, prest, eller pretikomann, eller lærere, eller reformatør, jeg bygger ikke av Luther,
Jeg halte av almindelig nek av Luther. Men de ser vel Luther og reformatørene. John Knox og alle som mennene her. Mot allit ikke øyntan øynasta torra. Og nok det jeg kallar meg etter nøkron torra. Jeg kallar meg etter Jesus Kristi. Det er nok. Det er nok. La meg lese etter atter. Jeremia 16:5. Sva sier Herren. Bannar vert han med som trøstar av mann, og gjer kjøtt til armsøyn. Gjerst du bisp til armtøyn, så bannar vert du. Herren er ikke automatisk tøyn god til du heldur vi bispi, eller presti, eller nokre som helst. Og tekur sjæl under torra vondjabrøy. Bispur hefur undrand for kjærst. Bispur hødd i Falkakirkju Førja åren 2012 og 18 og inntil nå, og 2012 gjør det sodomittaner innras i Førjon. Tror ikke han sagt 8 år med det. Tror ikke han siterer 8 alvorligt Guds år som setter til på plass. Tror ikke han sagt. Jeg har skrivet til hans herre, tverrferier, og han forsværer seg bare. Søytnan Peter 2, vers 6. Og brøytande stegir Sodom og Gomorra ivri øsko, avdømte tør vi en kvølving, a kvølva til å vende det opp nyer. Han kvølter stegnar, holter bolter, bombardar sundur saman, nir ur himne. Vi stauren svavelklumpen som lento av hjørne. Og brente der opp, gerande tar til et fyredøme, taimon som atana skulle liva av godlige. God, tar han dømte Sodom og Gomorra, så gjør det han tar til et fyredøme, og et eksempel. Han gjør det et eksempel ur taimon. Fyrir kvarjon, jo taimon som atana skulle liva av godlige. Det vil si, hese høyt å liva av godlige. Det er Sodom og Gomorra, god dømte deg. Han visste hvordan han dømes lukt. Lett dere høre prestene pratika hatta. Hatta har du ikke bisp pratika. Varst du kvoi? Til fyrst må han bli frelstur. Fyrst må han bli en med som kjenner god, og øttast han, og kjenner hans år, og øttast han mer enn staten, danska staten, og ES. For til at henta, jeg vil omgå vevner rundt det. Ikke et øynast pette. Bannar vert han med hvor som trøstar av mann og gjør kjøtt til armsøyn, og hvers hjärsta voiker fra Herran. Vers 1. Valsikna vert han med hvor som trøstar av Herran, og hvers vevn Herren er. Jeg så kanskje du sitter i en kyrkju til 8-4, til lukka mykje. Og det vil si at du er tryggar i 8-4. Hvis du sitter heima vid tunne bøybel, så er du ikke vilja tryggur. Og leser her og i. Sitter du i en vanligere mial avhampa kyrkju i det, så er du vanta. Du er du vanta for å være vittløyter. Det er kanskje tver ut av tutsjo kyrkjus du kan fære i her som Guds år vil rett boa, og her som synd vil sett på plass, og sannløyden sagt om alt ting. Der kyrkjer finnast, onkur hendingaprestur som skiler og finst, men de fleste er ikke. Så det som jeg vil si er til at gjer to Herran sjálvan til tutt allit. Trøsta to Herran, luit og han, let han være armtøyn, og ikke Jekvan Frøriksson, eller nekar annar. I Jesu navn, amen. Jeg må lage åt lite ting at rett her. Som vi sa at han har tatt sett med nyer. Eller given. Det stender altså valgsikten av han med hvor som trøstar av Herran, og hvers vevn Herren er. Sørst du? Er du religiøsur? Og lyder og at tøyn kyrkjelimaskap, og tøyna kyrkjegongt, og tøyn prest,
Og ja, vet til eldste her, vet var til Arne Vestingarørslenar, vet og jeg sitter jo i bongen som Abbe sett, her sitter jeg, men du er ikke frelstur. Så kan jeg lova deg for at Herren er ikke tun vevn. Tu erst, og tun prestur er, og tun kyrkja er, og du først i helvete for det. Vi tog, kjem du ikke mal, du var fortapt. Kjenner du Herren Jesus Krist, hever du personlig at tidsi med honom, er han tun personlig frelsare, øye du han, så er Herren tun vevn. Herren er min vevn, er ikke, mine gjerer er du ikke. De folk som jeg har samfunnet ved å kjenne, de er du ikke, de er annars jeg vil jeg få. Ikke annet enn Herren sjálvur skal være tun vevn, så er du valgsignaver. Så er du valgsignaver, og du kommer til himmels. Da er av et liv. Takk vi trunner av Jesus Krist, Herren signe til dess. Amen. Ta onkur sier seg, jeg har funnet en feil i første King James. Så er det her. Ja, har du lyst igjen, ja, hver har du funnet den feilen? Nei, her og her, Matteus 5, eller Romerbrevet 20, eller et eller annet. Og så sier jeg hvert, så pågår det av okkurst. Så sier jeg, så er det mot svær, hvis det henter altså, at jo, folk har sagt det. Men jeg sier bare til at ja, så dømte han etter rattskrivingar regler om folkeskolans, som hun ikke fylkjer. Første King James er ikke skrivet etter rattskrivingar regler om folkeskolans. Slett ikke. Hun har sine egne regler. Og her mangler å komme her, ja, etter $1000 i folkeskolan. Men jeg har ikke fyllt tog. Jeg har ikke lyst i første plass, jo. Les innløyende teksten, så får du sindra skile på bøkene til å byrja. Til å byrja. Jeg leser altså. Grunden er at hatt er godt og rett til at grunden til at hatt er godt og rett at gjøre til. Det skal jeg si der til at Bibelen er øyneste høylige bøk av hjørne. Og at være høyla over merker å være etkilder, tidsen til suyes, til herrans bruk. Det som er motsatt av å være høyla over til å være allgångter, common, this is holy, heter allgångt, heter høylagt. Så er det etskilt til herrans bruk, og skal ikke dolkast av det som er allgångt. Her skal ikke nærsta saman her skal være etskilt. Men spyr til sjálvan hver mal er første King James skriver av. Hun ikke skriver enskun, hun ikke skriver islandskun, hun ikke skriver av nøkron øren enn føreskun. Så sier du at det er egentlig underligt. Ja, jeg vet. Men har du lyst nok i her som du ikke skilur? Ikke. Du skilur alt her ui. Jeg vet det. Kanskje onker ting skilur du ikke bøyna ved. Men hvis du begynner å lese bøkene, leser bare i første King James kvann det til din personlige bibellesene, hva som du leser en kapittel eller trutjar, eller trutjesøyer, eller hva som helst, så fyrla søttene så skiljer du alt. Og da var du glad for at hun skriver som hun er, tog at du setter det nye og merker til at dette er ikke allgångt, dette er høylagt, dette er et annet spår, men tog ikke så lengt ut at du ikke klarer at løyga røkka de etter, eller tødja de etter du. Det ligger bare bort ved søgn av. Men i søgn egna spåret, altså hva føreskun vi vukur. Men hon er stundur gypri og brøydri enn hva førest er. Lykka som enska King James er gypri og brøydri enn hva engst er. Tog god valgte at djeva enska King James bibelina ta i engst mal var av sånn hakst og hattun og sånn ordentlig kanslerist og flott.
Og til å røyne til at gjøre en førska King James som enderspegler det, så har vi langt ur uslenskun, svenskun, og også anker ting i enskun, altså jeg har forførska deg, simpelthen Gjørstan og sånn her, at hun er bare som hun er. Og som jeg sier, hvis du vil skilja det som stender her ui, så gjørs du det. Du skiljer det. Ja. Nå så at feiler, nå her er ikke feiler. Til hon fyrir helse til seg sjálva. Bautjen er sin egen dømare. Hon har sin egna mål, sin egna kommasetting, sin egna mållæro. Sin egna mållæro, som er avlyg ödlenøren. Hon er sin egen, ikke mer sin egen enn så at hon er altså Guds. Kjær så vel. Og etter råkning vi til vårt, du har sikkert hørt meg si det, at grunden til at jeg har tøtt førske, eller tøtt King James til først, det er ikke for at gjøre et supplement til det bibelske landsleie i førgen, så folk lykker som få det perfekte sammen vi til falska. Har du hva sier? Det er ikke som en supplement bare. Ja, lukka som et annet argument, altså, kanskje er det hette, altså. Jeg vet ikke, det er kanskje du selv avgjøre. Nei, jeg sier der, det som du først, og i førske King James, det er Guds år, og henne er det ikke. Så at grunden, motivet, årsøken til at jeg har gjort det, tøytene, det er simpelthen for at føringer skulle få Guds år. Det er årsøken. Og det er ikke stolt å si det. Det er ikke hugg med ut. Det er ikke rysa for høyt. Nå, det er at det sier årsøken at det er så. Jeg har huggt på det. Jeg vet og er sannfører om til at annakvart er Bibelen fra Alexandria eller er den fra Antioquia. Det er tver kjelter. Tver Bibler som spyrer fram. Den alexandriska hon fer så vidare til Rom og blev den vestare tekstren som katolska kyrkjan hever for det mesta. Men øystene og i Vestrømmen er den røyne syriske. Han er tjavaldensaren og ærastan. Jeg snakker om det før. Nå, så at jeg sa at her er himmelvåg i måneder, og ånder litt Jesus holdt opp her som han er, og sier sannløkene om han. Jeg kjenner det og vet til at ta i 70 måneder, ja, men hadde sannløyd, ja, men hadde jeg så, hadde rett, hadde ikke liggen. Er det så skott, her var kristen folk så lagt av når rikva treet bøyblene, eller her var når kavhøytene klodder nere i Alexandria til ikke borstor, ja, tar heva til bostur. Og det er vittnesborder om det, og i fromkirkene, at nere i Alexandrius stittet av teksten her, tar tauke bostur. Og det er vesentlig ting tar til bostur. Det er at tar av lese om ting som tar av heta, tar ikke kunna tidsjes tingene, tar ikke kunna melta deg, ikke kunna melta deg, så det er bare kort vekk. Hva er det som tror i årene her vekk? Han har suttet setningen her, kan han vekk. Hadde brått i her, nei, åkken dama det ikke. Lett han bare leibe om det. Så sånn er der her. Det skal jeg ikke om. Nå, så at motivet var og er at djeva folket Guds år, reformationsbiblierna. Jeg vil huske om det at kommet, altså, åttan har hukset størrevis om det, så har vi skrivet fremst og i førske King James at hun okkara 400 år sanka i reformationsbiblia. Jeg husker om at her, hvor har vi skrivet 400? Ja, men det er jo 500. Og i år er det 500 år siden reformationen byrja i. Men det sier 400 tog at jeg har tøtt King James-biblina. Til henne jeg har tøtt. Er ferdig atter til 1611. Ikke langere enn det herfra. Og det vil si at førska King James Nye Testamentet kom ut i 2011.
till just 400 år 18 år 1611 just upp på året. Och nu kommer all Bibeln ut och kommer till Sverige i 2016 och till 500 år sedan reformationen. Men det at Luther nelte tesenar av kyrkjedidnar i Worms. Det byrja i nekka som byrja i bæra frukt. Danmark blev protestantist i 1533, Norrland så øysne, Ísland sin 17, Ísland blev helten av det blev protestantist. Helten Sur-Ísland var protestantist, Norr-Ísland var katolskt, og her kommer krutjårsak av tøy. Bare det. Nei, så 400 år, jeg har skrivet 400 år. Til tøy at jeg ferdig 8 til 611, dongs. Og så har du byrjan av reformasjonene, ta jo var lio, ta hei fikk en sånne endelige frukt, og ta en endelige frukten av ødlund til høyla, som byrjar fra Erasmus. Vi er til Stefanus, vi er til Theodor Besa, så kommer King James, som den kjente enska Bibelen. Den kjente. Fra Tyndale til King James er den kjente fra Tyndale. Og da King James er kommet, så kommer han ikke ånder i 330 år. Og ta endal, ta var lukka som trobauten reformasjonen fullbuna. Så sier jeg at reformasjonen byrja i 1516, men hun enda i 1611. Så at jeg sier akkurat 400 år sanka i reformasjons biblia, det det jo. Til at jeg har tøyt King James, jeg er ikke ferdig atter til Erasmus. Jeg er ferdig atter til 1611, her. Hvis du er ferdig atter om det og rådast i alle versjonen her, det er ikke givet mer. At spurt Geneva Bible og Bishops Bible og Tyndale og alt det til Ross, det er ikke givet mer. Det tar trilva seg fram og gis ned, men så kom det til en endelig avgjør, og det er i King James-bibelen. Hun er den sørste reformasjonsbibelen, og heimsmal i enda tøyeren her. Heimsmal i enda tøyeren her som er engst. Tøyen, klokkan og alle hjørne vil stille etter Big Ben, ta hun slår 11, så er klokkan 11. Hvis en klokka over New York er 2 minutter over, hva er det i middelen her, 6 timer, 2 minutter over 5, ta Big Ben slår 11, så er hun 2 minutter for skjøt. Tar må stille henne, og tar stille henne etter Big Ben. Og stedsetting av hjørne, fullkommen stedsetting, til Greenwich, det var stille etter tog, til nullstrykan, oppetter. Det vil si perfekt at ta rett av togen, ta rett av stedsettingen av hjørne, vil stille etter enskund standard. God ur østene gjørst av sånn at han giver en enska fullkomna bibel som er standarderen. Som er standarderen, hva vi vuker hans her åre, hva vi vuker sannløyganen, så er det King James. Som øynskvar pallepa, alle hjørne kan lære seg å lese. Anna målet til at de aller fleste folkene av hjørne er engst. Det er sutt mål og så engst. Sutt mål og engst. Nek London, her som det burde du sutt mål bedre, her du det uverlig engst bedre. Det er nek brukt. Og skulle de lære seg Guds ord, så får de vite til at han fullkomna retta til King James, anten sier det vidt deg. Og her får de den fullkomna sannløykan, den høyla, fotla sannløykan. Og når vi kommer til for negarer ur Afrika, eller trutjer var det, for en 20 år så igjen, til helt møter her nere i misjonshusen, og en 4-5 møter, og tar du til ytla engst, men hva pratikar der ur? King James. Så mykje visste der. Så mykje av skilje hadde tøyr. At Guds år, det var King James. King James er Guds år. Guds år er King James. På en framan lager så vel. Halleluja.
God har valgt det ut som ikke. For jeg gjør det til ikke som som helst være nekka dårst. 4 Korint 8, fra 23. Men vi prætika Krist krossfestan, jødunum snavingarstøynur og grikkunum faviska. Men tøymun kattleir, bægi jødun og grikkun, Krist, Guds kraft og Guds visdom. Kristus altså Guds kraft og Guds visdomur. Til faviska Guds vísari enn menn, og voikløyge Guds sterkari enn menn. Til at tid sudja tekkara kallan brøvur, kvossi og ikkje mennger vísir menn etter kjøtenun, ikkje mennger mektir, ikkje mennger tignarligir og kallair. Men Gud hever utvalgt hinnar faviskut og luter heimsins, fyrir a fjamska, hinnar vísu, og Gud hever utvalgt hinnar voikuluter heimsins, fyrir a fjamska tar luter som mektir, og niarlige luter heimsins, og luter som vanvirder, hever Gud utvalgt. Ja, og luter som oi, at gjøre til åndsjes luter som til tess at åndsje kjøtt skulle rausa seg og i hans nærværo. Halleluja, God har utvalgt det som åndsje det som vanvirt, du vorst. Og det stender at det som høgt i metum mittel manna til vannære av Guds eion. Det som vet halda etter holdslig og matstokk være høgt til lokk av gode. Tøy vele god sær til ut just det som ikke i manna eion, og han gjør nekka særligt urtøy. Og ta god av norsk det, så det nekka. Om du vil det eller oi. Og til at det ikke i tunn eion, ja, til at du blindur. Men de som får egen i oppleten, de synes ikke hvor størst det Tøy at god utøy, han øyda, han gjørsta, han signata. Så god har utvalgt hinnar faviskutu til butt, hatte butt, sier heimelen. Og god, sier du hva du vil, men god har utvalgt det. Fyra fjamska hinnar visu. Fyra fjamska, gjerra til skammar, du vorst. For fjamska, og god har utvalgt hinnar voik og luter heimsins, fyra fjamska tar luter som mektir. Tar voik og luter heimsins, hinnar voik og luter heimsins. Du kan godt færa et møte, og ein mektir teologlærde mevur, heldur anna lenga avklaring et eller annet djupt teologiskt, og til skrøttørst og støyndett. Det kunnløgje, og onkur saunar, folk sitter bare her, onkur rønner spela klaukur, skriva nyer, men det er ikke løyvøydig, altså, det er ikke ingen Guds nærværa. Men han kan godt slett ikke kjenne god, altså. Han kan kjenne god, hei han kjent god, hei han tås om ting som han hei lært og kjente og åtte og visste alt det til samans, så var løyvøydig. Men jeg sier det kan være så, at ikke løyvøydig. Og så fer bare en pibrande gammal mevor, 88 år, blindur, opp, heldur en vittnesbord, og finner okkurst, og når han fant det ikke, så stender han og bleier en halva minutt. Hva er det her? Så heldur han en vittnesbord på 30 minutter, og ta bjerga i møten. Hva hendte? God kom til steg her. God var oi og ivet til mannen, og ta han åpna i munnen og hukte på falskje, så fyllte det. Det brøtt i atmosfærene, det fyllte rommet vi en øren anda. Og en øren anda, og en annan ande kom inn. Hver ande? Ja, anden, høyla anden. Jeg har sett at jeg har opplevd at jeg har mengar fyrir. Men dette menneska var og skitt noen boksun, altså, og pleia, og ditten datten.
som jeg sier, skøyva briller og alt det her, og då det nå til å tåsa. Men det kjente godt. Særst jo, løyde jo med til manna. Men ta det kom til stikkes, hver god vær, hver det god valgt å bruka. Så var det som ikke vær. Men skil meg rett, god kan også velge øyn som ikke og polere han, gjøre noe ur noen, og hvis det så høy var god til at lite han opp, ja, så gjør god til. Så gjør han til. Men så det til at som til døms Jan Hus og Luther og tar reformatørene her, tar var ikke ha-barner, tar var ikke av finere stat. Tar var ganske vanlige menn, fullstendige. Men som god tog og brukte, helt her nerifra, og kanskje etter tog en meter der høgt, men tar var ikke høgt meter med der livt, slett ikke. Og det var ikke det som var motivasjonen, det her det Hvis det slett ikke motivasjonen, så det lykka mykje. Hvis du hever til alle togene fra byrjan av alle veien fram, ja, min Luther, han god sjálvur. Og jeg vil ånge stand være enn her som han heima, eller i bønnen, eller hver som helst. Jeg skal bare ha han, til min Luther. Hvis du hever det så, og legger ikke i raus, eller rus, eller meningar manna til legger du ikke, du legger bare Guds mening. Så kan det være som det være vil. Og hver dama, eller hver hetta, det bare opp til deg, altså, det kan du ikke takke deg av. Det det rette, sa du? Det det rette. Ja. Amen. Ta I folk ber meg Bibelen attor. Det hender ofte annet. Vi kvarst. At da jeg kommer attor til bilen, så ligger en Bibel i viskaren. Ta for jeg en stink i hjertet. Bei personlige, og ben østene på eramater. Ta hente her og det, og en bygd som jeg enjoy. Ta kom beina av til mun, rist dusti undan fautuntuinen. Så jeg gjør det til. Beint bilen stav, lukka som fram I venen, jeg får ut av veien, så at all husen som jeg har gjort her, sau meg, så rist jeg dusti sakta og rævlig undan fautuntuinen. Og til vittnesbord I møtetøymen. Og Herren sier at det skal gengast, det skal være mer uthaldelig til Sodom og Gomorra og dømstenen enn til tog steg. Men det vil si at til tog huset, eller til tog falsk, tog personene. Vreka Guds år, vreka Jesus. Nå I Nya testamentlige tog. Det får verre døm enn Sodom og Gomorra få. Og det brenda og det har finnet refsedømen av evig elde, det I helvete. Vårt du, en evangelistor, vi tog det som gledebåskaper, en gledebåare, men jeg har hørt til at tøytningen ute egentlig angel, kommer fra god, theos, angel en angel eller en båber, det en båber god, eller en Guds års personer, en Guds år personer, en som ber båskapen god, en som ber bågen god, en som ber Guds båskap, angel, evangelium,
bådskaper gods. Det vil si at sjåvande kan det så annakvart være en som stendur og talar, eller talar, men det er også en som ber, som gjever bådskapen, gjever året, og til akkurat hva det gjever. Jeg gjever til hvert hus, og det som vreka til, det skal ikke om Guds frelse. Og det er ganget til meg verre å døme deg enn Sodom og Gomorra til for å støyge i helvete i alle ræver. Og til ta jeg gjørst det, ta jeg hei bosta undan fautomøynen, ta jeg ongan stink, ta jeg ongan treja i min innere menneske. Tid velja det som de vilja, jeg har gått så bjøva det kun da. Mor kan ikke gjøre. Det er det.